Altså, oppgaven vår nå er jo rett og slett å forestille oss hvordan den kraften vil være om lang tid fremover. Og så har vi egentlig lekt voldsomt med ideen og kommet frem til alternative energikilder. Og Jan her har vært voldsomt god på det med satellitter. Han har voldsomt stor forståelse for satellitter og litt sånn. For jeg har mye lydeffekter. Ja. Solenergi. Det er en litt spesiell dag for Thomas og de andre montørene i Haugaland Kraft. Den vanlige arbeidsdagen er byttet ut med teambuilding på Ravnafloket. Første del har handlet om hvordan hverdagen kan gjøres bedre, mens andre del av dagen handler om opplevelser. Først blir jo å fullføre det her prosjektet her, og så er det vel egentlig aktivitetene vi har meldt oss på. Så det er jo vel noe vi gleder oss til. Litt paintball og havrefting og høydeklatring og litt forskjellig. Da skal vi ut og leke oss litt. Vi skal jobbe litt i lag, vi skal utfordre oss litt, og vi skal få litt historie med oss. Thomas hadde egentlig meldt seg på paintball-gjengen, men mange ville det, og derfor endte han opp hos klatrerne. Jeg var også spent. Altså, jeg hadde egentlig meldt meg på paintball, men det var egentlig det her jeg kjente jeg ville til slutt. Da. Så det var. Det var passet egentlig ganske godt. Ja. Men jeg ser for meg, altså siden vi har denne trinsa, så fyker vi over noe til å rekne med. Ja. Jeg hørte ordet 30 meter, så det ble tøft. Det er sånn, kjekt å ja, teste litt ja, psykisk og fysisk. Klatreutstyr er jo Thomas og de andre montørene vant til. De er jo nærmest daglig i kontakt med slikt når de klatrer i stolper rundt i distriktet. Og her som der er det viktig å dobbeltsjekke utstyret. Ja, den, når du har fått tredd på alt, så må du. En vinglete hengebro er første utfordring, og for noen er det spennende nok. Vi overlevde! Det er ikke bedre og bedre. Jeg kryr meg langt ned i magen. Men her er vinglete hjemme for deg da. Jo, jo, jo. Du øde alt for meg. Herregud, jeg trodde jeg skulle få meg et bad. O. Thomas har hatt mer komfortable opplevelser og sleit litt med tempoet. Jeg vil ikke gå så fort der bak! Du tok meg på ræva, du! Jeg synes det var kjempekjekt. Eneste jeg har en kompis her, han heter Håvard. Han er så kjapp. Han var helt oppi meg her plutselig. Skjønte ingenting. Ja. Han var bedre enn meg. Jon Arvid jobber med mastetrafo-prosjektet og har de siste ukene planlagt ombygging og flytting av den gamle mastetrafo-stasjonen på Straumøy i Sveio. Nå er arbeidet med å sette opp den nye stasjonen godt i gang. Så vil en se hvor bøyden er i toppen oppå der, den gamle. Og det har også med nye krav å gjøre at i dag så har en ikke lov å ha sikringer oppe på en plattform og klatre opp i en stolpe, så den nye blir bygd med sikringsskap nede og innebygde sikringer i transformatoren. Det er nordmann og gjengen som er med på monteringen av den nye mastetrafostasjonen. Jeg kan filme hvordan vi har det, hvordan vi ser ut og soppa her. Hadde det vært sånn på kontoren i byen, så hadde jeg hatt inn for lenge siden, vet du. Mistet du pussefyll da, jeg? Jeg har gått ikke å pusse av pusset, da. Hvor er det nå, da? Der borte, ja. Å sette opp en ny mastetrafostasjon krever at mange jobber sammen. Tre mann står til tiår i stolpen samtidig for å gjøre de nødvendige koblingene. Nå presser jeg på kabelskor på tampene som skal gå opp til høyspenten fra transformatoren. Siden vi er på fjellgrunn her, så er jordingene borte nede i fjellet. Det er bort 4 meter lange håler. Så blir det fulgt opp med petrolkoks, et sånt godt ledende middel, og så kobberjording ned 4 meter. Og det er bort med 4 forskjellige plasser her for å få god jording og være mot lyn. Ja, det er nytt stoff. Tidligere så fikk vi petrolkoks utdannet Karmøy fra Hydro, som de brukte på det der anlegget som de holder på å rive nå. Men nå er det jo slutt på det. Så nå har vi bestilt noe som jeg tror det kom til fra Amerika, faktisk. Så
vi får levert i spann. Tidligere fikk vi de storsekk på 500 kilo, så det var andre tider før. Så derfor så er det første gang jeg har prøvd å lage denne røra her. Det er betjeningstunga til bryteren. Det er sånn at du kan betjene bryteren fra bakken. Så setter du den inn under trafoen, sånn at du får isolert stunga ifra spenningen, kan du si. Og så i tillegg så skal du jorde alt stål i trafoarrangementet må jordes. Arbeidene på trafostasjonen nærmer seg slutten, og det meste har gått som planlagt. Ja, det er jo ikke helt med oss, men det går nok greit. Det har vært sånn greit med sånn som vi har gjort det nå, kan du si, at du setter trafoen på siden av. Skulle du satt den på samme plassen, så måtte du tatt strømmen, og du måtte gjort alt i en operasjon, kan du si. Og som du ser, så er det jo en del arbeid. God planlegging er avgjørende. Spesielt viktig er det ettersom strømmen må tas i en periode for å flytte strømkablene fra den gamle til den nye stasjonen. Arbeidene med stasjonen fortsetter derfor litt til. Men nå begynte vi i går, da reiste vi den mastro der borte, og så reiste vi denne. Så blir vi ikke ferdig i dag, men sier vi bruker en dag til, og så må vi en stans. Så vi er 3-4 dager, cirka. Men det varierer jo litt etter forhold og sånt. Hvor vondt det kommer til, og litt forskjellig. Men det er rundt 3-4 dager. Nei, nå skal vi smekke inn den der svarte som går oppi der. Vi skal også øve på denne og så ned i skapet der. Og så skal vi skifte de 3 blanke ledningene som går den veien til en sånn en svarte EX. Og så skal begge de to øve i andre beinet der og så ned. Så det blir jo sikringsskapet for alltid sånn. Ja, det blanke som går den veien, det kan vi skifte en dag. Så får vi se på fredag kanskje. Så får vi gjøre resten når det blir strømstans. Da får vi få spenningen over her til hele greia. Så det blir en hel operasjon. Vi prøver å gjøre mest mulig på forhånd, at vi er mest mulig klar, at det er kortest mulig strømstans. I siste episode av En kraftfull hverdag skal vi være med under en planlagt strømstans. I tillegg skal vi se på oppbyggingen av et småkraftverk i Tysvær.